Hei sann, Mathias her. Og de sier jo at en gave betyr mer for den som gir enn den som får. Så jeg fikk egentlig bare litt lyst til å skryte av julegavene jeg skal gi i år. Sjekk Allen Cole. Hæ? Ikke det gave? Så vet ikke jeg. Hjemmelaga. Bare ignorere alt rot i bakgrunnen fra pakkinga, men det jeg skulle si, fermentering er jo en gammel måte å konservere mat på, få ting til å holde lenge. Og jeg driver litt med det, fermenterer kål og forskjellige andre grønnsaker sammen med det. Og de varer kjempelenge, de blandingene mine. Så har jeg noen venner som jeg gir eller bytter med, for eksempel en venn som dyrker løk, for eksempel. Eller så gir jeg til ekstra til familie eller ja, på interesserte. Så det har jeg gjort en liten stund, par år kanskje. Og så har jeg prøvd meg litt på sylting, men jeg er ikke like erfaren i den gata. Jeg kan sikkert lage noen video på det senere, om hvordan man fermenterer hvis det er noe du har lyst til å se. Og så gir jeg litt veganske sjokolader og gjenbrukssugerør og litt forskjellig. Ja, og så leker til nesene mine da. Jeg vet ikke om, jeg tror ikke nesene mine hadde blitt like glad som resten av familien, for barn liker jo harde pakker da, men allikevel. Her har jeg da fire forskjellige blandinger som forskjellige skal få. I tillegg til noe til julemiddagen her da. Så jeg kan jo vise litt hva jeg har her. I den, her er det med kål, rødløk, blomkål og litt sånn salt med jod. Blanding av vanlig rød og rød spisskål, gulrot, ingefær og Himalaya-salt. Kål, gulrot, blomkål, sitronskall og salt. Og så skulle jeg egentlig ha fire, jeg satte egentlig opp fire blandinger med kål som jeg skulle bort, men så ble den ene blandingen dårlig, så måtte jeg kaste alt. Og da, selv om det hadde jo holdt med tre til hver, men jeg fikk lyst til å lage en fjerde ting, siden jeg allerede var litt innstilt på det. Så da prøvde jeg meg på sylting, rødløk, eddiksukker, hvitløk, pepper, bla bla bla. Sylting er jeg ikke like erfaren med ennå. Så det var andre forsøket, men jeg synes det ble bra nå. Så disse typene surkål er ikke fermentert. Disse er liksom kokt. Vanlig kål og rødkål. Blandet inn karve, eple, ja, saltpepper, litt eddik. Ikke sånn ribbefett og kjøttkraft og sånn, det er åpenbart. Men det smakte ganske julete for det. Så rødløken, og disse er jo da ikke fermentert, mens resten av kålen her er jo det da.